Ja, ordstyrere, gode landsmøte. Jeg visste ikke at SP-ere var så særlig i sang og musikk. Det er jo knakende gode til å synge alle sammen. Så hadde jeg visst dette, så skulle jeg ha sett melodi til innliggeren mitt, så kunne man synge det sammen alle sammen. E16. Dagens stamveg skal fortsatt være stamveg mellom Øst- og Vestlandet. Statens vegvesen har nå laget en utgreiing om vegforbindelsen mellom Øst- og Vestlandet, som konkluderer med at E134 Haukelifjell og Riksveg Sjau-52 Hemsedal skal være stamvegi. Etter hele to stortingsvedtak, som konkluderer med at E16 over Filefjell skal være stamveg mellom Øst- og Vest, velges dette bort grunnet såkalte samfunnsmessige beregninger. Det blir i disse dager investert store beløp i opprustning til E16, for å følge opp vedtak om at dette skal være stamveg mellom øst og vest. Vegen fra Lærdal over Filefjell får nå høy og god standard, og flere delstrekninger nedover i Valdres er utbedret. Flere er under planlegging. Investeringene kan ikke stoppe opp nå, etter at flere delprosjekter ferdige. Regjeringen har selv uttalt at den må ha en helhetlig plan for vegbygging, ikke stykkevis og delt. Dette kan vi risikere skjer nå. E16 over Filefjell er udiskutabelt den beste og sikreste vegen vinterstid over fjellet, noe denne vinteren til fulle har vist. Med andre veger delvis er den helt stengde, blir trafikken veldig stor på E16, ikke bare over Filefjell, men også videre nedover i Valdres. Derfor er en god vegstandard viktig på hele E16. Dette er helhetlig og god tenking. Når nå stamvegnettet på nye kommer opp som sak, må vi se på hvordan hele Sør-Norge blir best mulig dekket. En sak er forbindelsen øst-vest, men hvor med forbindelsen nord-sør? E134 Haukelifjell ivaretek forbindelsen øst-vest-sør. Når det gjelder forbindelsen øst-vest-nord, peker E16 Filefjell seg ut som det beste alternativet. Forbindelsen skal ikke bare ivareta aksen Bergen-Oslo, et halvt minutt igjen. Med E16 får trafikken Oslo nord for Oslo og innlandsbyene Hamar, Gjøvik og Lillehammer og en vintersikker og god øst-vestveg. Det er også høyst aktuelt å få vinterbrøyt Riksveg 51 over Valdresflya. Da vil E16 ivareta ruta øst-vest-nord på ruta Bergen-Trondheim enda bedre. Opprustning av E16 vil også bety mye for Valdres isolert. Ja. Og så videre. Nå kommer det beste til slutt, men det får vi få lese. Takk. Da er det nummer 106, Lise Marie Sommerstad, deretter 185, Siren Tømmerbakken.